Guds ord lærer okkur til mansins plass, at vera hødd i familjene, til mansins plass at vera løyare i en lande, at vera kongur, og vera hødd og vera løyare til mansins plass. Mævren høvur konunar, og konunar godgjevna plass at vera mamma, og at vera en passar vi hus. En passar vi hus. At grunnleggjande bibelsk læra. Og til krefter i heimen som ikke tålat her, ressokka hekser og demokratia hekser og bla bla bla. Alt mulig sort lort. Genesis 3:16. Vi kvinnorna sier han, altså god, jeg vil størliga margfalda tuna sorg og tuna framæling. Og i sorg skal du bæra fram bøden, og tun tra skal være til ektamanns tuns, og han skal stjøtna iver her. Han skal stjøtna iver her. Jesaja 3:12. Ta i Israel var til døms komme, ta det var frafallet fra Herren, og så sier Herren hetta, og heter ei kjenner til dressaka hekser. Kvært vi vugur falskjumunnen, bødnir tar kuarar, og kvinnor stjøtna iver tøymon. Og jeg kvinnor stjøtna iver mannen. Nei, Guds munner sier til at han skal stjøtna iver her. Ta i kvinnor så rus opp stjøtna iver mannen, og gerast borgarstjórar og landspolitikarar, så er det et dømstekjen. Og folk mot, de som løya til, elva tæra for skøyvun, og øya ved rasa tøyna. Hatt er et vøyraup iver godløse. LGBT godløse. Demokratia også godløse. Efesos 5, fra 22. Ekta konur, undergjevet tikkun sjálvar ifri tikkar eknum og ekta mannen, som herranum. Til at ekta mævren høvur ekta konunar, enn ta eins og Kristus høvur kyrkjunar, og han frelsar i heimsen, frelsar ligamsen, som skylda. Tess vegna eins og Kristus undergivni ifri, eins og kyrkjan undergivni ifri Kristi, såløys veri ekta konunar fyrir sunn eknu ekta mannen, og i öllun lutum. Hatt Guds vilje, ja, men Guds vilje ver øyra vera, best sattur og utlivavur ui tøymen kristna. Vi ljós og salt i snu heime. Vi de som seta standarden. Tøy lærer Bibelen at ein hyre, en pastor, han skal være øynarkonu meavur. Han skal være meavur som heldur seg til hva kona han hevur. Og kona hansara skal være så og så. Kona hansara. Han, pastoren, skal være så og så. Og kona hansara skal være så og så. Men hva gjør man i det? Man setter kona til pastor. Ja, hva er man så gjørst? Når man andalige koppar av høtte, man andalige perverstur. Tid, ut i tabor og toften. Det andalige perverster alt sammen. Og misjonshusen av glivren. Og så er det nekven øre misjonshusen. Tog man angar respekt for det. Titus, kapitel 2. Men tala to tar loter som søma heilnæmare Guds læro, at hinner aldra av menn vere edrueligir, vireliger, frahaldande, heilnæmare i trygg, og i velvild, og i tolmøve. Hinner aldra av kvinnor lugaløys, at her vere i etfer, så som sømer heilaløyga, ikkje falskir akkararar, ikkje givnar til nek voin, fralærarar av gaun lotun, at her med jeg lærer henne unge kvinner at være edrueliger, at elska ekta menn søgnar, at elska bøten søgnar, at være hausamar,
kuskar, passarar vi hus. Passarar vi hus. Det var omma mun, det var mamma mun. Mamma åtte 3 bøten, inntil var 14 år arbeiden omgående ute, kvoi, hun åtte 3 bøten, og de ville hun oppæla sjálv. Ikke til at hun ikke kunne arbeide ta hun så kunne, så gjør hun det. Men, og det var det gamla, det var det jøgnengengande til jeg vaks opp. Det var det at man får spille dronken dronk i bygdene og Rydvik, og alle stank før man kom, her var en mamma i husen atlan det. Papen arbeidde til klokken 6, og halvan det leier det. Og det var til, til at samfunnet var sånn som jeg skruva sammen, at det var til. Og onkra koner arbeidde varsjarbeid, okkur halvdagsarbeid, men en mamma som åtte bøten, det var henne fyrsta oppgave og hjertan. Det koner som i ordan. Og en kona som Madeleine Albright, som ryser opp på Hakstar Tintar, ja, til Sintian hun måtte flutja her og her fra 1817, han spør det, og hei, akkur rævlig løyve, bla bla bla. Men ta henne risen opp, så gjerst hun en restsokka heks, og ta henne, jeg sitter her av restsokka heksa Tintan, så sier hun vi alle kvinner i heimen, at tid som ikke arbeider for okkara restsokka søk, det finnes det et særligt plass i helvete til dikken. Tar de utdarten jar. Nei. Nu Madeleine Albright dei. Og nu vet hun betur at det ikke sannhet som hun sier. Nu vet hun betur. Ja. Fyrra Korinth 11, fra vers 8. Vere tid etterfylgjarar av mer, enn ta øns og eøst i av Kristi, etter Paulus som skriver. Enn ta øns og just øns og eøst i av Kristi. Nå pryset tikkum brøver at det minnast til moin i ötlun luton, og halda fyrskipanar som avhendet tikkum ter. Men jeg vil de haft tikkum av vite at høvur hvers mans Kristus, og høvur kvinnunar mævurin, og høvur Krists god. Så at tid kristne kvinner i fargen fylgje tid Guds åre. Fylgje ikke restsaka streimen som kommer i jøknen kringvarpe, som omboar og demokratia og øren satans lorste. Det ikke til at man vil kua kvinnerna, men rætt skal være rætt. Rætt skal være rætt. Det ikke til at man nokta kvinnerne i høver at arbeida, men det som det sjukliga, det til at kvinnan slett at det vil se nyra og spotta en kvinna vil være heima og teka seg av som ekne bøtnen og være en passar vid hus. Det det som en kvinna øyra gjerra. Og en kvinna øyra være undergiven som mann, så som det være friere mittel henne og henne mann. Hvis hun får så inn i sitt hjerte, hun skal ryse opp og knullvast vi som mann, og helst knullva han nyer, så alt er lagt. Så alt er lagt. Det naturliga at mæveren høytte, og det det som i hans hjerte. Det vet at prinske maleren i Danmark, han vil ikke gjærast vi danske drottningen. Jeg var en drottning, men tar sier denne her en drottning. Jeg har ikke denne drottning i mer. Vi kjenner slett ikke dansk til alt fargen. Ikke åt øyneste. Heldig ikke drottningen. Tog at han er anna jul, eller ega jul, eller hvordan man kallar det. Altså et lov, gynns at han fri han her på og hon som hadde. Det er ikke naturligt. Det er ikke naturligt. Hever du en kong og en drottning i en lande, så ta vet man. Det er et evnokta skapande av ordningen av kopp hese tingen i høtte. Det er et evnokta skapande av ordningen. Og en kvinna som fer til så inn i sitt hjerte fra bandsbøyen av at hun skal være karrierekvinna og helst være stjaurig og løyer her og helst bli borgarstjaurig og landspolitikere.
Hon dog ikke negv. Hon var løgt fra bandsbånd, ja. Hvis du spurt meg, altså. Og bøtten har ikke sinne mamma, bøtten har brug for sinne mamma. Mer enn sinne pappa. Papen kvært, han forsyrger. Mamman noe annet, hun ikke forsyrger. Og leser du Genesis 8:2, så har du ikke til at Gud setter kvinna til arbeids. Han setter Adam til arbeids. Og svarte andlits tunns skal du vinna føyetøyna. 4 Timotheus 5:8. Men om nekar skaffi ikkje fyrir sin egnu, og ser stekliga av tøymun av sin egna, ser stekliga fyrir tøymun av sin egna huset, ta hever han evnokta trunna, og verre enn en vantrykvande. Han, om nekar ikkje skaffar fyrir sin egnu, skaffar fyrir, forsyrger fyrir sin egnu, ser stekliga tøymun av sin egna huset, ta hever han evnokta trunna, og han evnokta. He hath denied the faith, he. At det var et øyne for min ordan, og dette sataniska tøy vi liv i, her som det som vender ny vender opp, og det som vender opp vender nyer. Og så sier jeg det enda at det som ikke arbeider for sønne søker, og jeg plass i helvete, nei, jeg trygg vi tøy, utan å kunne si det 100%. At han den gamla Madeleine Albright, hun støyker i høyt helvete. Ikke til at hun sier det her, men til at hun kunne stande og si at det her. Hatt i spottan mot Guds ordninge, hatt antikrist og satans ande som talar og henne, og det viser hvers baden hun være. Jeg kunne gitta. Så at hun deg ut i støven hun sier til ui, så hever hun, stakkalavatte, og et særligt plass i helvete. Færre tid kristne kvinner ikke at han og henne, tid høyten og godsbatande kvinner og kringvarpen og ærestanden. Jeg tid gengat han og henne. Men min avhøyden østen til tikkun vente tid om, og Jesu navne. Amen.